Som evig. Ja, borte fra verdenscupen siden 2009, men kom tilbake denne sesongen og har vært en av de beste norske jentene. Nedre kjeg på banen. Hva var nye døde denne? Знаете, я дает котека на едан, когда она как камера. Куйду заковала к маму ей кубу. Anelka siedzi grzecznie, czeka. Nadinka, baby osso. Nadinka? Nadinka. I Ania też jest baby. Beniamin się w kolejki wciska.